Lars Christian Eriksen han debuterte for Odd april 2012. I løpet av fem sesonger så har han spilt 103 kamper og skåret to mål. Odds ballklubb ønsker å overrekke Lars Christian en gave og takker for hans engasjement og bidrag gjennom fem sesonger. Vi ønsker Lars Christian lykke til videre I karriere. Gratulerer med Oh!